plater. Hei alle sammen, og riktig godt nyttår til alle sammen. Skal dere være, det er utrolig, utrolig hyggelig å se deg igjen. I 2019 så har jeg laget opp mine største kolonner for å gi dere mitt beste skudd i det året her. Og det kommer til å være så livsforandrende, for i alle fall for min del. Det kommer til å være veldig forandrende for dere sin del, dere som ser på øynene. Dere skal få lov til å bli med på matlagingsvideoer, treningsvideoer, logs og masse, masse mer. Dette blir så fantastisk, og jeg gleder meg masse til å ta dere med på det eventyret i det året som kjem nå. Så første video i 2019 kommer rett og slett til å bli en utfordring, og jeg vet at dere elsker utfordringer, så derfor så har jeg lastet inn en app på telefonen min som har et lykkehjul med absolutt alle plassene det er mulig å lande i Fortnite, eller navnene på byene, rett og slett. Så det skal jeg gjøre nå, da, og spinnen skjer, wapow! Og så, hvilken plass blir det? Hvilken plass blir det? Hvor skal vi ta lande? Vi skal ta lande i Salty Springs. Åh, herlig, altså, fy flate, altså, det blir så fantastisk. Da skal jeg bare hoppe inn i gamet og lande på Salty Springs. Åh, hvor vil jeg lande? Hvor vil jeg lande? Hvor vil jeg lande? Jeg vil lande her, jeg lande her. Dette er favorittet mitt. Legit, jeg elsker dere å lande på dette huset her, altså. Det er seriøst stappfullt med så mye herlige våpen inn her. En AR, det er en fin start. Kom igjen nå, jeg trenger en shotgun, shotgun, shotgun. Give it to me, ja da. Vi fikk selvfølgelig kapra som teknikeren her. Stig, ass. Hey, yo. Hey. Det er tekken, vet du. Det er tekken, ikke sant? Det er tekken. Jeg liker egentlig tekken, men jeg sto veldig langt unna og skjøyd fra han. Jeg skulle ha brukt noe annet som... Oi, sjekker for det her, da. Fy flate for en parkeringplass. Den der parkeringsplassen der var solid, da. Det store gode spørsmålet. Der er vi. Ta 41, 41, 41. Tenkte jeg hvis jeg hadde dratt den her, da. Fy flate, tenkte jeg hvis jeg hadde dratt den her. Ja, men. Han er på taket her. Han er på treet. Ah, han døva. Han døva. Oh, shit. Han ble... Åh, han ble... Ja da. Nå snakker vi her. To kills. Eller, nei, vi fikk ikke det ene killet da, for at han datte ned. Som var ganske trist, egentlig. Jeg får prøve å ta og spille det gamet litt med safe, egentlig. Oh, bro. Åh, hopp on, hopp on. Jeg glemte! Jeg glemte at jeg hadde... Åh! Nei, se der da. Jeg glemte jo selvfølgelig at jeg hadde... Åh, Gud! Jeg trodde jo at jeg hadde assengen her, vet du. Det hadde jeg jo ikke. Ja da. Nå snakker vi her. Den her var ikke min. Jo, det var den jo. Shit. Åh, jeg glemte det. Vi fikk tatt den ut med det one-shotet her. Åh, oh, Jesus, han hadde kommet til å pisse på meg, så jeg var alt for tre for å cappe halvgang der. Alt for tregg. Uff. Ok, skal vi se. Bare skremmende, egentlig. Gode Gud, fire kills. Vi er egentlig fem med andre slottene. Vi må ta oss og begynne å bevege oss. Vi har ca. 20 minutter igjen til å komme oss inn til Loot Lake. Det er ikke så veldig langt heller. Men vi er egentlig... Vi burde ta oss og dra med en gang. Bare for å være sikker. Oh, bro. Hva skjer nå? 300 ping. Sorry, ass. Jeg er ikke interessert av 300 ping, ass. Åh, Gud. Hva var aimingen da, hæ? Nå er min tanke til å skinne her. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Bare gjør den så stresset som mulig. Ikke gi en dere pusterommet. Ah.
profiler. Har han noe som helst, eller? Han har overtaket. Vi bespringer, har ikke lunchpad. Jeg har en... Jeg har en to medkits, og et bål har jeg. Rekke der, rekke der, rekke der. Jeg har bålet, jeg har bålet, jeg har bålet. Jeg må komme vekk nå. Og så plukker jeg opp. Ok. Dette er ikke tid, ass. Nei, kom igjen, dette. Jeg vet ikke om det bør jeg charge igjen, eller om det bør jeg charge igjen. Ah, det er så veldig vanskelig å gjøre valg her, ass. For en match, jeg. For en single match. For en match, nå har vi 30 sekunder igjen på å heale opp og komme oss tilbake i fighten. Jeg ser at jeg får sånn connection timeout egentlig stadigvis undervis. Det er jeg ikke så veldig glad i, men hvis det er sang igjen, det var egentlig det jeg skulle også gjøre på grunn av at jeg skal ha den her grappleren. Hvis ikke så har jeg ikke hatt sjanse til å komme inn heller. Ok. Ikke med kødd nå, tror jeg ikke. Ikke med kødd nå. Nå har vi 10 sekunder igjen. Jeg vet du har noen andre ting her nå. Ok. La oss få det her. Mats er vi egentlig ganske good med. Kjør på toppen her, ass. Kjør på toppen her, også. Shit. Det er sykt. Fy flate! Let's go, sier jeg bare! Let's go! Fikk finis på den der, ass. Fikk finis på den der. What, bro? Nei! Fire opp igjen! Kødde du med drømmet mitt? Tre stykker igjen! For en match, ass! For en helt gæren match!
har jo ikke noe liv i gang heller, vet du, så har han bare... Han har bare haglene, se der. Han står bare oppå der og bare leker seg. Så heldig, ass. Fikk jeg en connection til ham at jeg er nå. Æsj. Men fy flate, ass, for en game. For et helt sjukt game i 2019. Jeg tror ikke jeg har vært på det sykere game, heller. Åh, tusen takk for å stå på denne her. Hvis du likte den, så gjerne legge en stor tommel opp. Gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet. Og gjerne abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det før, ass. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Og riktig godt nytt år, sier jeg en gang til. Så snakkes vi selvfølgelig veldig snart igjen. Ha det bra.